Takk, president. Et øyeblikk trodde jeg at jeg hadde kommet inn i feil debatt, og at det var abortloven vi diskuterte, og ikke forebyggende tiltak for å få ned aborttallene, da jeg hørte representanten Gåsvatn. Men først, president, så vil jeg gi honnør til forslagsstillerne for at de setter nettopp forebygging av aborter på dagsordenen. Det er tverrpolitisk enighet om at det er viktig å redusere aborttallene, men til tross for det så ligger altså aborttallene på samme nivå som det gjorde på 80-tallet. Det er faktisk en liten økning, og det mener Høyre også er bekymringsfullt. Det har gjennom årene vært satt i gang mange forebyggende tiltak uten at det ser ut til å ha hatt noen virkning. Og økningen i aldersgruppen 20–24 år er størst. Spesielt i Tromsø og Oslo. Og derfor er det positivt at det er gjennomført et prøveprosjekt med økt tilgjengelighet til prevensjon for denne aldersgruppen og i disse områdene, og vi håper da at det skal ha en virkning for å få ned aborttallene. Høyre er enig i at ordningen med subsidiert prevensjon for aldersgruppen 19–24 år videreføres, og helsestasjonstjenesten for ungdom gjør en svært viktig arbeid med prevensjonsveiledning og rådgivning. Og både helsesøstre og jordmødre deltar aktivt i dette arbeidet. Og målrettet seksualundervisning både ved helsestasjoner og i skolen er viktige tiltak, og det er nødvendig og bra at det blir utarbeidet nytt materiell i undervisningen i grunnskolen. Jeg vil spesielt trekke fram det gode og viktige arbeidet som blant annet utføres ved Sex og Samfunn, Senter for ung seksualitet i Oslo. De gir råd, prevensjonsveiledning og driver gratis kveldspoliklinikk for unge til og med fylte 25 år. Jeg vil også fremheve ulike telefontjenester som Klara Klok, SUS og skolehelsetjenesten. Gode lavterskeltilbud er svært viktig og nødvendig, og et tilbud vi må beholde og videreutvikle. Jeg vil også fremheve det arbeidet som Sex og Samfunn gjør med en metodebok for grunnskolen på oppdrag fra Helsedirektoratet. I tillegg vil jeg trekke fram stiftelsen Amathea, som i mange år har drevet et godt arbeid med informasjon og veiledning rettet mot spesielt unge som har blitt gravide. Og Høyre fremmer sammen med andre et forslag om å sikre støtte til rådgivning og hjelp til vanskeligstilte gravide nettopp gjennom organisasjoner som Amathea. Og jeg undrer meg over at regjeringspartiene ikke vil støtte dette forslaget. Høyre støtter også forslag om å innføre bedre rådgivning og informasjon for gravid med spesielt fokus på rettigheter ved svangerskap og støtteordninger og informasjon om mulige psykiske og fysiske ettervirkninger. Jeg vil understreke at det er viktig å satse mer på forskning på dette området. Vi vet for lite om hvilke ettervirkninger en abort kan ha. Som jordmor har jeg i flere år jobbet med kvinner som har tatt abort. Og vi har jo sett og erfart at selv mange tiår etterpå så kan de ha ettervirkninger. Derfor er det viktig at vi får mer kunnskap, slik at vi kan gi den riktige støtte og omsorg. Og fordi at det er mange som sliter rent psykisk etter en abort, så må de også møte et hjelpeapparat som viser dem respekt, som har tid og kunnskap til å støtte opp i en vanskelig situasjon. Høyre er tilfreds med at det nå skal legges fram en ny handlingsplan mot abort sammen med andre konkrete tiltak, men jeg må få gi uttrykk for at det har tatt alt for lang tid å ferdigstille denne planen for å forebygge uønskede svangerskap og abort. Jeg håper nå at det blir fortgang i dette arbeidet, og jeg vil be statsråden om hun kan gi et svar på når vi kan forvente at en slik plan blir ferdigstilt. Og jeg tar ellers opp de forslag som Høyre er medforslagsstiller til.